Oh. Det er 30. oktober, første snødag den vinteren her, 2018. Jeg hater snøen. For det blir bare slaps her. Hei! Som er her. Hei! Hva er det går? Det er pappa. Hei! Nå kan dere leke med hele leken her, så det var helt Texas. Kristine og August har vært på helsestasjonen for å se om August er frisk, og det er han. Ja, oi! Det er første gang du ser snø da, sånn, og skjønner det. Du har jo sett det før, men du har ikke skjønt noe. Hæ? Er det kvitt overalt? Det er nesten så kaldt at jeg bare kan ha på meg jakka. Det lyser da. Ok. Så det her betyr at elsparkesykkelsesongen er over for i år. Jeg kommer til å sette deg vekk nå. Ta deg fram i mars kanskje. Men det jeg tenkte var at jeg skulle lage en slags introduksjon til elsparkesykkel. Hvis du som ser på er en som har for eksempel googlet, søkt på elsparkesykkel, og så kommer du frem til den videoen her. Hele den videoen er ment som en introduksjon til elsparkesykkel. Hva som er den beste elsparkesykkelen? De var jo borte faktisk. Først så må jeg bare begynne med å si at elsparkesykler blir mer og mer populært. 2 år siden så jeg ingen elsparkesykler. I år har jeg sett veldig mange. Yeah, the scooters are all over the metro too. Og det er ikke bare her elsparkesykler blir populært, i USA også. Stephen, be careful, please. Hey guys, so yeah, it's day 2 of Bird being in town, and we've seen a lot of people riding around in the... You may have already seen those controversial dockless scooters. So, how'd it go, Thomas? You are there, right? Well, Anne, are you ready? Here is the future of Denver transportation. Der fungerer det litt på en annen måte. Du bruker en app, og så kan du leie en elsparkesykkel. To unlock a scooter, you just use an app on your phone. For $2, I can jump on one of these things, go where I need to go, and then just leave it anywhere. For det første så er det et veldig rotete marked. Der er kanskje 10-15 forskjellige produsenter av elsparkesykkel. Og mange av syklene er på omtrent samme nivå. Det finnes ikke en elsparkesykkel som er på en måte best. Så det er ikke sånn som med elektrisk skateboard, der er boosted board mest populær. Whoa, this has a lot more kick. It's so good. Eller som DJI, som er den suverene når det gjelder drone. Så for å gjøre det her litt mer konkret, så skal jeg ta utgangspunkt i de 3 beste elsparkesyklene, og vise hva en bør se etter når en ser etter en elsparkesykkel. De 3 beste er Ninebot, Xiaomi og E12. Felles for alle 3 er at de har veldig rare navn. 2 av dem er egentlig det samme merket. Xiaomi eier Ninebot også, så de ser ut som konkurrenter, men så er det egentlig samme eier på toppen. Da tenker vi kan begynne med styret. Det her er Nineboten. Fokus, der ja. Det her er hvor masse batteri der er, så 5 prikker. Fokus. Og det er hvor fort den kjører, hvor masse kilometer. Det eneste jeg synes den mangler er hvor langt du har kjørt totalt sett. Det får ikke opp på displayet her. Kilometertimen. Der er kilometertimen på
E2-en. Det er egentlig de 3 tingene som jeg har lyst til å ha et display. På Ninebotn så er det ikke noe display. Der er 4 prikker som viser hvor masse batteri som er igjen. Ellers må du bruke appen. Appene synes jeg egentlig bare er en gimmick. Det er egentlig ingen grunn til å ha en app sånn som jeg ser da. Så lenge jeg får de 3 tingene som jeg nevnte i et display, så kan jeg droppe appen. Batteriet på Ninebotn er plassert inne i stanga her. Det er derfor den er så tjukk. Ser du? Og så kommer det ekstra batteriet i tillegg. Og forresten, når du har Ninebotn så må du nesten ha ekstra batteriet, fordi uten det så går ikke den opp på bakka. Med mindre du veier 50 kilo, da kan det kanskje gå. For den blir veldig svak. Jeg synes at du må passe på at du har en elsparkesykkel som går i hvert fall 15 kilometer. De oppgjør jo ofte en feil verdi, da, sånn som Ninebotn sier at den skal klare 45 kilometer med ekstra batteriet, men den klarer 19. Så bare pass på det når du kjøper en, at du får en som i hvert fall går 15 kilometer. Ok, toppfart. Den raskeste sykkelen, det er Ninebotn. Jeg gjorde nettopp en test med det her, der jeg linet de 3 forskjellige syklene opp, og så konkurrerte de mot hverandre. Vi kan se på det. I begynnelsen så ser det veldig jevnt ut, men så skyter Ninebotn av gårde. Xiaomi og E2 er cirka like raske. Og så er det litt det der hvor små de blir. Ninebotn er litt sånn her herk, fordi det er ikke noen god måte å bære den på. Sant? Sånn som det der. Hvis jeg holder her, så blir det bare helt feil sånn. Og jeg kan heller ikke ta ned pakkesammenstyret. Xiaomien har en knekk nok så høyt oppe, så den blir en slags trekantform. Veldig lite effektiv bruk av plass. Støtdempere. Jeg føler kanskje at dette her blir litt sånn glemt punkt, men hvis du først har prøvd en elsparkesykkel med dempere, så skjønner du hvor masse det har å si at den har støtdempere. Ninebotn og E2 har støtdempere, og de fungerer bra på begge to. Xiaomien har ikke, den har gått for en luft i hjulene løsning, og den har tjukke dekk også. Det fungerer sånn halvveis. Jeg foretrekker at elsparkesykkelen har gummi, og at den har dempere. Ninebotn. Og da er det den demperen bak som er den viktigste, fordi den gir det meste av dempingen. Hvis du ser elsparkesykler som har kun demping fremme, så vet du med en gang at den gir dårlig demping.
Det her er god demping. Ja, men jeg stikker på jobb. Ha det, vi snakkes. Det er herlig. Ok, tilbake til spørsmålet, og for å konkludere, hvem av de er best? Vel, alle forskjellige fordeler. Ninebotn er den raskeste. E-Twoven har de beste demperne. Xiaomien er den billigste. Xiaomien er den som jeg har sett folk bruke desidert mest av i år. Og det tror jeg er fordi prisen den er såpass masse billigere enn de to andre. What the hell? Try it. Take it for a roll. Og så har alle noen ulemper. Ninebotn føles litt sånn plastikaktig ut, og så er den stor og klumpete. Xiaomien har et styre som rister veldig, og den har ikke dempere. E-Twoven har en sånn hev- og senkfunksjon som fungerer veldig, veldig dårlig. Når du kjøper sykkelen, så vet du at det på et eller annet tidspunkt så kommer den til å bli ødelagt. Nå får jeg ikke festet den i en fast posisjon. Og da må du fikse det. Sånn. Men når det er sagt, så er min favoritt E-Twoven. Den er gøyest å kjøre. Jeg vet ikke akkurat hva som gjør det, om det er demperne, eller det er det at den ligger såpass lavt ned mot bakken, eller om det er styret. Fordi styret på de to andre føler jeg liksom kjører der, mens på den så er det mer normalt. Og alt på den er metall, så jeg er ikke redd for å ødelegge noe på den. Den blir den minste når den pakker sammen. På en måte så vil jeg egentlig bare ha en vanlig sparkesykkel med batteri på. Og det er den som ser mest vanlig ut av de tre. Ninebotn er jo raskere, men jeg trader gjerne litt toppfart mot at den skal være så gøy å kjøre som E-Twoven. Neste uke tror jeg skal lage en video om kamerautstyr.